Skal vi si fra at møtet, eller vil si møtet har startet og vi streames også live på Facebook, men ikke på YouTube. Det ser ut til at man kan streame på kun en av kanalene. Så jeg vil gi det et par minutter til for å se om det dukker opp, hvem som dukker opp, men at vi uansett går gjennom samtalen, fordi gjennom det faktum at det streames på Facebook, så vil det også være folk som ikke er logget inn, som vil kunne følge presentasjonen. Det er interessant, den første gang jeg gjør en Facebook, nei, en først. James, to answer your question, it's currently only 3 persons in the Facebook meeting, and it's also being streamed live on Facebook, where there are another 3 persons watching currently. Skal vi se. Jeg vil foreslå at vi rett og slett bare tar og begynner. Med mindre du har noe imot det, Rune. Ja da, det er bare å sette i gang. Kjempefint. Skal vi se. Da skal jeg først slutte å dele skjermen. Skal vi se. Nå ligger det. Ja, sånn. Nettopp. Der. Og 2 sekunder. Sånn, der. Vel, først og fremst, Rune, tusen takk for at du tar deg tid til å ha en samtale med meg på en søndags ettermiddag. Veldig hyggelig. Takk. For de som følger oss på og av Facebook eller i etterkant og på Zoom, takk for at dere tar dere tid. Vi skal prøve å holde denne samtalen til en under 3 kvarter, rundt 3 kvarter. Det tas opp og det streames i tilfelle det noen som har lyst til å stille spørsmål, så vær klar over at det blir tatt opp, og gjerne stille spørsmål i chatten, aller helst i Zoom, men jeg har også følget med streamen på Facebook i tilfelle noen som stiller spørsmål der. Vi er velkommen. Det er da velkommen til Tromsø Kunstforening, digitalt. Vi har med oss Rune Raker, som er en norsk dokumentarfotograf, eller en dokumentarfotograf. Han har de siste 30 årene jobbet som uavhengig fotograf, de siste 20 årene gjennom større samfunnsrelevante prosjekter. Og de her prosjektene har som regel hatt 2 primærvisningsmuligheter, nemlig i form av utstilling og i form av trykte publikasjoner, bøker, hvis du vil. Det er tredje gangen Rune har utstilling her hos, har solutstilling her hos Tromsø Kunstforening. Det startet med drømmen om Europa i 2009, og så visste vi det blinde øyet. I 2014, så for 6 år siden, det var i slutten av 2014, så det er 6 år siden. Og nå da har vi utstillingen av det nyeste prosjektet hans, Fortell verden om oss. Vi skal i løpet av samtalen gå innom utstillingen, i hvert fall i form av bilder,
og så snakke om enkeltbilder fra utstillingen, skal hun også få lov å prate litt selv. Og så kanskje, hvis vi får tid, snakke litt om Norwegian Journal of Photography, og muligens også hva det slags prosjekt eller prosjektene har planlagt eller har gående for tida fremover. Før vi går videre, Rune, så tror jeg kanskje jeg vil først stille et spørsmål om, altså før vi begynner å prate om denne utstillingen og vise bilder fra hvordan det ser ut her i Tromsø, så kanskje for de som hører på som enten er den yngre garde, eller som ikke nødvendigvis har så godt kunnskap om fotografi og de forskjellige mulighetene, kan du snakke litt grann om måten du jobber på, kanskje? Ja, det kan jeg. Altså hele på en måte min måte å jobbe på bygger på i utgangspunktet på aktivisme eller et liv i aktivisme de første årene på 80-tallet. Og litt av poenget med å ta opp kamera i det hele tatt var å vise med bred pensel verdens rettferdighet, som du vil. Men og dermed så jobbet jeg på en måte som dokumentarfotograf mye for magasiner og aviser i en periode gjennom 80- og 90-tallet. Men rundt 2001 eller rundt 2000-skiftet så gikk jeg inn på det du snakket om, dette med å gå inn i større personlige prosjekter som hadde en politisk hensikt eller undertone, og hvor samtidig enkeltbildene jeg satte mye høyere krav til hvert enkeltbilde som skulle vises, nemlig fordi at det skulle stilles ut utstillingsprosjekter, bokprosjekter, som da krever noe annet enn aviser eller magasiner gjør. Så du kan si at jeg utviklet etter hvert en måte å fotografere på som var det visst, du kan si de første 28 årene av min fotografiske karriere hadde et mye mindre bevisst forhold til komposisjon, lys, øyeblikk og så videre. Og det er litt av poenget etter hvert som jeg fremdeles hele tiden har hatt dette politiske i bånd, så har det vært en større og større interesse for fotografiet som en uttrykksform, som en kunstform, om du vil, og jeg har prøvd å arbeide fram et slags eget uttrykk, men innenfor en klassisk dokumentar tradisjon, europeisk og amerikansk dokumentartradisjon kanskje, først og fremst, men der jeg likevel har vært veldig opptatt av å gå og få til bilder som blir stående for min egen del, og som jeg tenker at det går an å komme tilbake til. Så med det for øyet så har jeg samtidig jobbet, som jeg forstår ut alt jeg har gjort, med å komme innenfor miljøer, innenfor situasjoner, få en tillit som gjør at jeg får tatt bilder som ikke umiddelbart virker åpenbare, at en høy, hvit mann som kommer dalende ned skulle få anledning til å skildre. Så denne skildringen, den har på en måte vært et resultat av den tilliten jeg har fått, og så har selve bildene blitt på en måte til ved at jeg har lagt vekk på de tre bærebjelkene i det som er min måte å tenke på innenfor fotografi, nemlig at komposisjonen og lyset og lysbruken skal forsterke øyeblikket.
Det er ikke noe revolusjonært eller nytt for så vidt, men det har vært, jeg har vært ekstremt gjennomført på at den tanken skal ligge i bånd for hvert eneste bilde jeg tar, og hvert eneste bilde av det jeg tar som jeg faktisk velger ut til å bruke. Men så har det hele tiden ligget som en viktig premiss at de prosjektene jeg går inn på, det jeg skildrer, det skal være noe jeg synes er viktig å få fram politisk og sette søkelys på, gjøre menneskene oppmerksom på og så videre, og der kommer den politiske mitt politiske ståsted inn. Jeg er ikke noen objektiv journalistisk fotograf på noen måte. Jeg tar stilling og viser det jeg mener er viktig å få fram. Så det er på en måte bakteppet for de siste 20 årets arbeid, egentlig 30, men det tok 10 år av 90-tallet for å liksom etablere meg som en dokumentarfotograf, og etter hvert, i hvert fall i det hjemlige her i Norge, bli på en måte litt grann gjenkjent for uttrykket. Håper jeg da, og det tror jeg. Det er i hvert fall tilbakemeldingen jeg har fått. Mens jeg egentlig stort sett publiserte mye internasjonalt på den. Ja. Før vi går videre, jeg tenkte jeg skulle da etter hvert vise noen bilder fra hvordan presentasjoner forteller verden om og ser ut her i Tromsø, men og kanskje også for min personlige del, første utstillingen er så, men det var på Stenersen-museet, eller da var det en Stenersen-museet som nå ikke eksisterer lenger i den forstanden, men er en del av Munch-museet, i hvert fall Stenersen-samlingen, som har vært øyeblikk av lys i 2001, kan det stemme? Det stemmer. Men det betyr også, du har gjort et veldig bevisst valg, og det her er kanskje relevant med tanke på at vi er en kunstinstitusjon, vi er ikke en fotoinstitusjon eller et senter for eksempel fredsforskning eller fredssenter som Nobels, men i og med at du har, når man går og ser på CV-en din, og når man, altså utstillings-CV-en din og prosjektene dine, så er det veldig tydelig at det valget du har tatt, altså at du har tatt et aktivt valg om å ha mer fokus på enkeltbildene og gruppering av bilder, at de skal vises i form av utstillinger. I motsetning til for eksempel å bestemme seg for å jobbe, hva vet jeg, som mer reportasjepreget opp mot magasiner og så videre og så videre. Kanskje du kan si noen ord om hva som gjorde at den vandringen, eller hva som førte til et mer aktivt forhold til visningslokaler, og dermed også, som du sier, fokus på det enkelte bildet og komposisjon i enkelte bildet. Og så videre. Ja, altså, det hadde seg jo sånn at jeg hadde jo tatt oppdrag, jeg hadde jo vært rundt omkring i verden, og jeg bodde jo i Amsterdam på overgangen mellom 80- og 90-tallet, og hadde på en måte en slags et virke rundt omkring i verden, det har det jo alltid vært, men også publiseringsmessig. Men det som etter hvert grodde fram som en del av bevisstheten var at det var for mange som forventet at det skulle være slik eller slik, det skulle fortelles en slik eller slik historie, det var bestillinger på det, det var på en måte en sånn. Og det følte jeg meg mer og mer ukomfortabel med. Jeg liker for så vidt alt å bli fortalt hva jeg skal gjøre, sånn generelt sett, heller ikke innenfor for fotografi. Og så var det jo denne økte bevisstheten det å bo i Amsterdam gjorde med mitt forhold til kunst og fotografi og personlige prosjekter, om du vil, fordi at jeg så mye mer på kunst, jeg traff fotografer som jobbet med egne prosjekter som var bevisste på disse tingene, og jeg skjønte at det jeg hadde drevet med på 80-tallet, det kunne jeg nærmest kassere, hvilket jeg gjorde. Og så kom i løpet av 90-tallet, eller overgang til 90-tallet, så vokste det fram en forståelse for hva som manglet i bildene mine, og hva som
hva jeg måtte på en måte jobbe med for å få fram den nerven jeg ville. Og så, når det nærmet seg årtusenskiftet, så skjønte jeg at jeg var begynt å bli en godt voksen mann som nærmer meg 40, og jeg tenkte at ok, nå, jeg må gjøre det nå, eller la være. Og da gikk jeg til Stevens museet med 100 bilder, og det hadde jeg aldri hørt om meg selvsagt, men i alle fall så i løpet av det møtet så fikk jeg overbevist dem om, eller de lot seg overbevise om at dette var noe å vise i en separat utstilling. Så jeg fikk jo en litt overraskende en separat utstilling som var stor, mellom 60 og 70 bilder, basert på de siste 10 årets arbeid. Mm. Og det åpnet den muligheten som kunstrommet ga. Fordi at dette var jeg var på den første nålevende dokumentarfotograf i Norge som hadde hatt en sånn separat utstilling på et av de større museene i Norge, ble jeg fortalt. Mm. Og da, det ble mye skriveri og alt mulig sånn, og det åpnet den muligheten jeg hadde for, altså jeg brukte den muligheten til å, fordi at innenfor da kunstverden så ble dette registrert, og jeg fikk en tilgang til museumsdirektøren eller kunstforeningsintendantene som jeg ikke hadde hatt før. Ikke sant? Og så kunne jeg si jeg jobber med et nytt prosjekt, men da ikke lenger et retrospektivt som var litt pompøst allerede i 2001 men der jeg sa at men dette skal i tillegg handle om, den første var lukten av sand, og det skal handle om årsaker til flukt. Altså var ikke flyktningene, ikke sånn, sånn, men årsakene, krigen, sulten, politisk forfølgelse og så videre. Så det var den første, og gjennom den utstillingen, som for Stenes museutstillingen sto jo bare der, men den lukten av savn, den ble vist en rekke steder. Og det var på grunn av Stenes museutstillingen. At jeg fikk den muligheten, ikke sant? Og derfor da bestemte jeg meg for at nå skal jeg jobbe videre med bare altså svart-hvitt, der vi jo med, dokumentar var en selvfølge, men også med å jobbe fram de enkeltmotivene som jeg mente hadde det i seg som gjorde at det kunne være interessant å henge på veggen. Ja, fordi jeg tenkte litt på det i forberedelsen til det her, kanskje den siste kommentaren før jeg viser noen bilder av utstillingen, så kan vi snakke videre om det her prosjektet, men jeg tenkte litt på det i forbindelse med denne samtalen her, at når du visste utstillingen din, hvis vi går tilbake til 2001 og ser på, eller har tenkt på utstillingen hos Steners museet med det solutstilling, så er det jo da dokumentarfotografi, det er svart-hvitt, det er analogt, som på veldig masse, på veldig mange måter var, hvis du vil, against the grain, eller Det var veldig lite tidstypisk, i hvert fall for en, i mitt tilfelle, en ung på, da en 20-åring, som var opptatt av fotografi og kunst, da, der alt var i ferd med å bli digitalt, og man var jo 10 år inne i at Norge hadde sin egen første utdanning for fotografi, nemlig kunstfotoutdanninger, eller fotoutdanninger under kunsthøgskolen, tror jeg det heter, i Bergen. Og at det framstod som veldig, allerede da veldig annerledes, men at det muligens i dag er det rommet mye mer åpnet enn det det var tidligere da, i form av at det er ikke like harde kampen i mine oppfatninger mot for eksempel, mellom for eksempel dokumentarfotografi og la oss kalle det kunstfoto. Nei, og det er jo litt av det, men det skal vi sikkert komme tilbake til, men jeg tror nok at den utviklingen først og fremst har vært de siste 15 årene, hvor på en måte, og de siste 10 årene, hvor da Norwegian Journal of Photography, som jeg var med og initierte i 2010, har hatt en virkning, fordi der prøvde vi å gi et rom til
dokumentarfotografer som lå i spennene mellom pressefotografi og kunstfotografi. Og prøvde å på en måte sette dette sammen i bøker som kom ut andre hvert år, og det tror jeg har bidratt til at det skiller liksom mellom, ja, dokumentarfotografer var liksom pressefotografer det i gamle dager, ikke sant? Men jeg vet at pressefotografer aldri var spesielt nødvendigvis dokumentarfotografer. De ordnet og styrte og tok bildene og dro. Ja. Det var ikke noen nødvendigvis, selvsagt med hederlig unntak, så var det ikke så mange som det var noe ved, for å si det på en sånn måte. Og, ja. Og det tror jeg har bidratt til det litt grann. Og det, altså, og for min egen del, det at jeg konsekvent har gjort utstillingsprosjekt på utstillingsprosjekt, med det mål at dette er en utstilling, og så har det blitt en bok i tillegg, som jeg, men det har på en måte ført til for min del at jeg liksom, jeg går ikke rundt og kaller meg kunstner for så vidt, men jeg jobber innenfor kunstrommet. Jeg er kunstner, jeg har 10-årig stipend fra statens kunststipend, men jeg er først og fremst en som... Dokumentarfotograf. Ja, men gjør det på en måte forhåpentligvis som gjør at dokumentarfotografiet blir noe mer. At det at jeg bruker gråtonene på en måte jeg gjør, det at jeg bruker lys og komposisjonen så bevisst, men ikke minst at jeg for min del da bruker for eksempel den svarte streken som dere vil se etter hvert på bildene, som er full frame, altså hele negativet, at jeg tvinger meg selv til å jobbe innenfor det formatet, uten å kroppe bildet, uten å beskjære bildet i etterkant. Det gjør at bevisstheten, min egen bevissthet, når jeg tar bildet, øker. Hva er det jeg egentlig har innenfor disse rammene? Innenfor disse hele negative, altså hva finnes i hjørnene, hva er, ja. Og det øker den der bevisstheten om at dette er først og fremst et verk som samtidig har en dokumentarisk historie bak seg. Ja, det er kanskje, jeg tror vi skal komme tilbake til det, jeg litt interessert i, vi får se hva vi får tid til, men jeg i hvert fall litt interessert i hva, det du har nevnt nå av de tre tingene du er veldig opptatt av, når, hva, altså det komposisjon, lys og øyeblikk, ja, men også når du nå går inn, du har nå også nevnt så vidt, type egne retningslinjer for hvordan du forholder deg til når du tar bilder og så videre. Og noe til det du nevner går jo rett inn på en diskusjon om hvordan man jobber digitalt mot analog, men la oss se om vi kan komme tilbake til det etterpå. Jeg tenkte jeg skulle ta og vise noen bilder av hvordan det blinde, unnskyld, hvordan fortell verden av oss ser ut her i Tromsø. Og før jeg gjør det så kan jeg jo nevne at utstillingen har jo, den startet den startet på Nobels fredssenter i Oslo, altså første visningen av det her prosjektet var jo på Nobels fredssenter i Oslo i 2018, og så vandret den vel til Portugal, til det nasjonale senteret for fotografi i Porto, hvis det ikke husker feil. Ja. Så har den hatt et lite opphold, for den nå har vært her hos oss i snart 3 måneder, fra i november, desember og i januar, 2020 til 2021. Og den skal videre til Alta kunstforening og Vadsø kunstforening nå i det her året. I og med at du jobber med de to formatene som du er veldig opptatt av, vil jeg påstå, eller som du også påstår, nemlig i form av det, at det er trykt som i en publikasjon eller i en bok, og da i et utstillingsformat, så er det jo verdt å nevne at en presentasjon i et format som en bok blir jo relativt lik, uavhengig av hvor man, om man sitter hjemme og blar i det, eller om man sitter på biblioteket, boka per se forandrer seg ikke, mens
presentasjonene av en utstilling kan jo relativt sett variere veldig mye fra sted til sted, avhengig av hvordan stedet ser ut, hva slags utstillingsarkitektur man har valgt, hvordan arkitekturen i rommet ser ut, om man velger å vise deler av bildene, eller alle bildene, om det er på grunn av plasshensyn eller andre hensyn, kunstfaglige hensyn av forskjellige art. Uansett, så er det her noen bilder av utstillingen i Tromsø. Det må jo nevnes at den er kurator og utstillingsdesigner, eller utstillingsarkitekt, for utstillingen her hos oss er jo kurator her i Tromsø Kunstforening, Sevolod Kovalevski. Og det han har valgt å gjøre er jo å Seva var litt opptatt av at bildene, for han var det beklemmende å forholde seg til all den, jeg vil ikke nødvendigvis si direkte lidelse, men det er jo folk som er frarøvet sin frihet på forskjellige måter, som er et relativt grunnleggende tema for det her prosjektet. Så han, det Seva valgte å gjøre, både i form av, kanskje spesielt i form av utstillingsarkitektur, var å sett inn i de to rommene vi har til rådighet for utstillingen her i Tromsø, nemlig det vi kaller Sundsalen og Langsalen i første etasjen her på kunstforeningen, og bygge en relativt stor og rent sånn skjønnhetsmessig klumpet vegg, som gjør at man kommer automatisk mye tettere på bildene enn det man ville ha gjort hvis man ikke hadde en sånn vegg, eller hadde en tynnere vegg på en måte, som det er veldig vanskelig å kun som betrakter ta ut stor avstand til bildene, med unntak, som for eksempel dette som du ser allerede før du går inn i rommet, altså 10 meter før du kommer til bildet. Men at i de fleste tilfellene så står du maksimalt 2,5 meter unna bildet. Og at det i enkelte tilfeller er jo da tettere enn det man kanskje er vant til, eller som man nødvendigvis kanskje ikke ønsker, men ønsker kanskje å være litt lengre unna av og til, eller ofte i hvert fall. Det kan også nevnes at vi har vist store deler av bildene som utgjør hele prosjektet, men at det ikke har vært rett og slett plass til alle. Det er jo i stor grad også relativt store kopier av som du opererer med, relativt sett i hvert fall. Så er jo dette den desidert største utstillingen jeg har hatt i volym og antall bilder. Ja. Det er jo 110 bilder opprinnelig i denne utstillingen. Og jeg har egentlig pleid å legge meg på, om du vil, rundt 70-80 bilder som maks. Ja. Og det handler jo om nettopp det at det er veldig få steder som faktisk rommer så mye, så mange som 110 bilder. Nå var jo åpningen på Nobels, som du nevnte, og så gikk han jo derfor til Nasjonale Senter for Fotografi i Portugal, og det, begge de stedene var veldig store. Så det var, jeg la det liksom opp til det, og så er det selvsagt en mulighet for å redusere det ned til det halve, eller enda mindre for så vidt, hvis det er mindre sted. Greit. Kanskje for å gå videre og begynne å konkret snakke om det her prosjektet, så er jo skal vi se om det blir riktig. Sorry, jeg må knote litt med Zoom, jeg er rett og slett ikke vant til det. Skal vi se der, ja. Fortell verden om oss, er jo en tekst som følger utstillingen som du har skrevet på Nesodden, hvor du bor og jobber. Eller du jobber jo over hele verden, men i hvert fall der du bor og jobber i forarbeid og i etterkant og i forberedelse av utstillingen. Men du forteller om, begynnelsen til det her prosjektet, og kanskje for å, det er kanskje bedre å rett og slett gjøre det her ved å vise et annet bilde. Skal vi se. Gi meg 2 sekunder her. Der vi kan nemlig starte med rett og slett. Vent litt. Jeg tenkte jeg skulle få det opp på
på skärmen. Där och där. Så detta är väl, hvis det inte är ett fel bild som du hänvisar till när du så kanske du kan fortælle det en gång till för de det kan som inte har hört det. Alltså detta är ju ett förhållsvis gammalt bild tatt i ja, i 2002 eller något sånt. Det var en av de första turerna efter Stenes museiutstillingar och jag var ju och skildrade egentligen den politiska våldet, krigen mellan Farc-gerillan och detta är Colombia för Colombia och internt fördrivna människor, men i tillägg så skildrade ett politiskt fängsel, han har sagt ett fängsel för politiska fångar i Bogotá. Och detta var ett bild jag fick tatt i det vakten snudde sig väck i någon sekunder. Jag fick en lapp från han, det var den utväxlingen vi fick, och på den lappen så stod det bara en setning på spansk, nämligen fortell världen om oss. Och då det bild, alltså det blev en del av hela historien så sagt den gången, men det bildet och den lappen gav mig egentligen aldrig fred, för att för det första hade den mannen inte spurt om jag kunde liksom bärga han eller få han ut av fängslet eller något, men han var upptatt av att det var flera hundra, hvis ikke tusen politiska fångar i det fängslet, och det var han var upptatt av att jag skulle fortälla om dem och inte om han eller om eller hjälpa han på någon sån specifik måte. Jag fick det, jag har då heller aldrig haft kontakt med han senare dessvärre, men det har varit ett bilde som liksom har legat i bakgrunden, och jag tänkte att jag är nött till och la är nött att göra något med det bildet. Jag må göra något mer, inte med bilder, men med de människorna som råttnar upp i världens olika fängsler i tvivelaktiga regimer. Och det utsatte jag, så det var ju först i 2014 att jag bestämde mig för att ta det upp. Så detta här har egentligen varit kimen i 15 år, för jag nästan 15 år för jag tog fatt i det och började att jobba med detta projekt, och då tog jag faktiskt kontakt med Amnesty International för att få veta var är det de som urättmässigt är fängslade eller politiska fångar och så vidare sitter och vem är de. Så det var ett fruktbart samarbete med dem på hela den utställningen för så vidt, och det har varit en det har liksom varit detta var begynnelsen, och så fant jag och vi ut vad som kunde vara möjligt att få till. Men det var aldrig möjligt att få något särskilt till genom Amnesty på den måten när det gäller akkurat fängslen, för där var ju akkurat Amnesty alltid lika populär. Så jag måste finna andra båt att komma in. Men det var i alla fall utgångspunkten. Så därför är detta bildet på en måte huvudbildet, även om det faktiskt är tagit för väldigt länge sedan. Ja. Det jag tänkte jag skulle göra, tusen tack för det. Det jag tänkte jag skulle göra var att gå igenom ett väldigt lite utvalg av gitt den tid vi har satt oss som ramma för den här samtalen här. Ett väldigt lite uttalat bild, ett lite knippe med bilder som vi går igenom, och så heller uppfordrar folk till att antingen köpa boka eller se en utställning. Men och det nästa jag har valt är för så vitt också då tagit mellan detta bild och för du verkligen började att jobba med projektet, och grunden till att jag tänkt på det var väl egentligen ska vi se om vi får fint för det han till är det klart då jag är inte säker på om jag har klart det, så du trycker på play där. Jag beklagar, där är vi. Ska vi pröva en gång till. Det nästa bildet är ju då självklart
er så jævlig knottet på det neste bildet jeg tenkte vi skulle vise, vent litt, skal vi se, der jeg får det ikke opp, der er det det neste bildet nemlig fra Egypt ja. Og for så vidt altså titelen på den delen av prosjektet jo at demokrati dømmes til døde, og det jo Egypt I 2012 du var der, hvis jeg ikke tar feil så det jo ikke den egyptiske våren eller vredens dag fra 2011, men jeg tenkte å ta det likevel på grunn av at 25. januar 2011 var jo vredens dag eller 25. januar revolusjon da som jeg synes relevant og kanskje du kan snakke litt om hva det du har vært og sett ja, altså fordi mitt poeng den gangen var at til tross for at jeg veldig uenig I muslimske brorskap og deres holdninger så var de var jo dette partiet og presidenten valgt demokratisk og islamister og muslimer I hele Egypt var veldig begeistret for det og det var liksom ikke noe tid. Nå begynte han Morsi, presidenten, å gjøre mye rart ganske raskt så det var ikke allerede da så var det mange faresignaler på han ville endre grunnloven og så videre, og så videre. Men, ja. Men det var altså et demokrati en liten stund der før da det ble kuppet igjen av militæret og og den nåværende presidenten. Så jeg ville egentlig skildre brorskapet, det gjorde jeg. Både islamistiske demonstrasjoner inn I brorskapets hovedkontor og så videre. Så, men å si at det en, fordi utstillingen Fortell verden om oss handler om frihetsberøvelse og menneskeverd. Og frihetsberøvelse også ikke bare fengsler, men det også en hel del en rekke andre ting, og det var litt av det jeg tenkte at denne utstillingen kan ikke bli bare bilder fra fengsler. Det må bli andre aspekt ved frihetsberøvelse som tas opp. Et av de var frihetsberøvelsen ved at demokratiet ble dømt til døden, og militæret igjen overtok, for det passer ikke det som det folk hadde valgt. Og det kan vi være enige eller uenige I hva de står for, men I alle fall forsvant demokratiet. Mens I andre situasjoner så har jeg jo skildret alt fra voldtekter på kvinner I en bydel I Nairobi. Kenya. Ja. Hvor antallet så stort at rett og slett kvinner berøves friheten for å kunne gå trygt I gata, og da snakker vi ikke om kvelden og I bakgata, men rett og slett på formiddagen og når som helst, det er bare på det mottaket jeg var og skildret, så var det 3000 I året som kom, og så det mørketallene, og det var bare I den bydelen. Ja. Så det var på en måte på det mottaket 9 stykk I snitt cirka per dag. Ja. Og derfor så lager jeg et sånt tablå av 9 kvinner som var voldtatt. Så, og slik, altså, så var det på den Dominikanske republikk, hvor det liksom var et par hundre tusen som ble mistet statsborgerskapet. Jeg vil si det en frihetsberøvelse, altså med haitiansk bakgrunn og så videre. Så hele oppbyggingen av denne utstillingen har jo handlet om å trekke inn forskjellige ting som nettopp en frihetsberøvelse. Halvparten fra fengselet. Men også altså menneskeverd, frihetsberøvelse og menneskeverd, det går litt på at menneskene gjør motstand og nekter å gi seg, og da har det jo vært alt fra kjente skikkelser som jeg traff Dalai Lama eller Edward Snowden og skildret dem. Men helt til andre koser, for eksempel I Burma eller Myanmar, som det heter nå, som politisk fange som har suttet inn I 19 år, og som det første han gjør å jobbe videre. Altså, slike historier var det viktig å ha med, nettopp for ikke bare ha en slags sånn skildring I tragedien, som fengsler jo Mm.
Ja, det er jo det er et veldig omfattende prosjekt, og det har jo veldig mange stoppesteder. Du har jo nevnt, du har jo for så vidt nevnt den Dominikanske republikken, vi kan jo ta med selvfølgelig Filippinene, og vi var jo kort her i Egypt, og selvfølgelig Kenya det mottaket. Likevel har jeg lyst til å, for den neste delen, som jeg har valgt frem. Det her er jo et bilde fra Raqqa i Syria, hvis det ikke tar helt feil. 2018, så det her er året når utstillingen åpner på Nobels. Ja, 2017 er det fra, men ja. Ja, riktig. Nei, vent litt. Nei, det er 2018. Det er rett over, ja, nemlig februar 2. Ja, det stemmer. Mm. Kan du vi, de fleste som har følt med på et verdensbilde eller følt med på hva som skjer i verden de siste ja, 10 årene har jo et generelt fått med seg at det borgerkrig og internasjonal intervensjon i Syria, men kanskje du kan fortelle om hvordan det passer inn i det her prosjektet da du, de bildene du viser fra Raqqa her. Ja, utgangspunktet var jo at Raqqa var jo hovedkvarteret, eller hovedstaden, om du vil, i den islamske staten. Og som sådan i 5 år så var jo de folka som bodde der relativt, skal vi si, altså fengsla i denne byen. Det var ikke noen fri ferdsel ut og inn, og du kunne ikke bare stikke. Så sånn sett så var utgangspunktet det. Men da jeg så hvordan såkalt alliansen eller med amerikanerne i spissen mer eller mindre teppebomba denne byen, så det ble senest ut som Dresden under krigen omtrent. Det var 70-80% av alt du så av hus var fullstendig nedbomba. Både fra bakken og fra fly. Og ja vel, de fikk sin frihet tilbake i forhold til IS, men resultatet var at den friheten brakte med seg en totalt ulevelig by, fullstendig minelagt, og ingen hadde tenkt å ta ansvar for det og være med på å rydde opp det. Så da jeg var der, så var det en sånn, Det var en slags, jeg tenkte at dette må jeg ha med, fordi det nettopp er en frihetsberøvelse 2 ganger, ikke sant? Først er frihetsberøvelsen IS og deres framferd, så er det altså liksom redningen som skulle redde dem, og det finnes ingen plan for gjenoppbyggingen, det fanns ingen. Det var bare, skulle de ta en sniper, så tok de hele 6-etasjes hus og bomba det sønder sammen. Så hele den frakten for menneskenes liv i etterkant av denne frigjøringen, den gjorde at jeg tenkte at dette må jeg ha med. Ja, så frihetsberøvelse på bakgrunn av krig og muligens, eller også excessive bombing av en by som var hovedstad til den islamske staten. Jeg tror jeg vil ta et bilde til, og så kan vi snakke litt grann om Norwegian Journal of Photography, men kanskje du kan fortelle hva det vi ser her? Ja, dette er jo Kosa, som jeg nevnte. Han er en tidligere politisk fange i Myanmar. Han var jo en av studentene i 1988 da den store liksom nedsablingen av demokratibevegelsen og massakrene som foregikk da i hovedstaden Yangon, og så dro de jo ut, studentene flyktet ut i jungelen og skapte en studentgerilla som etter hvert ble stadig mer svekket. De ble tatt til fange, de døde av malaria og så videre. Og han her ble dømt først til 7 års fengsel da han ble tatt for å ha løftet våpen mot myndighetene. Så da han ble sluppet ut, så skrev han et manifest
Og det manifestet var en protest mot regimet. Og som han sa, da jeg tok opp våpen mot myndighetene, så fikk jeg 20 års fengsel. Da jeg tok opp pennen, så fikk jeg 22 år til. Men han ble løslatt etter til sammen da 19 år i fengsel. I den 2011 våren som på en måte var en slags reconciliation i Burma eller i Myanmar, som gjorde at mange politiske fanger slapp fri. Og det første han gjorde var å begynne å jobbe igjen for de andre som satt igjen i fengselet. Men dette bildet, det er tatt, dette er kona hans og ungen hans, men kona var søstra til medfangen i cella, og som kom på besøk for å møte sin bror. Og det skapte vel da søt musikk etter hvert, så da han kom ut så gifta de seg med en gang, og de fikk dette barnet. Og han telte fremdeles dagene hvor gammel dette barnet var, kontinuerlig. Så, ja. Så det er en slags, i det reliefet av å ha sittet 19 år i burmenske, eller ja, Myanmar fengsler, så er det en litt overraskende vending. Ja. Altså generelt når jeg går igjennom utstillingen, så er det jo veldig tydelig at du prøver å peke på de menneskelige siden av det å være til stede i ja, veldig ofte veldig vanskelige og også til dels umenneskelige situasjoner, altså umulige situasjoner. Umenneskelige er veldig vanskelig, et vanskelig ord å bruke, mens for eksempel å være papirløs eller å være politisk fange eller å være fanget i en by på grunn av en borgerkrig og internasjonal, vel, man kaller det jo ikke krig lenger, og så videre, og så videre, og så videre. Altså at narrativet, eller stemmen til de som er påvirket, er ekstremt viktig for det. Men la oss ta et steg da tilbake, eller hvis du vil til CS, og kanskje avslutte samtalen rundt dette med fortell verden om oss, og tilbake til hva slags mulighetsrom dokumentarfotografi har, og hva du har gjort og jobbet med for å utvide eller å videreutvekke, hvis du vil, det mulighetsrommet. Vi nevnte i introduksjonen så vidt at du har vært med å starte og er med å drive noe som heter Norwegian Journal of Photography. Kanskje du kan fortelle litt mer om det. Vi er for så vidt lett på overtid, så la oss bruke et par minutter på det. Så ja, altså det Norwegian Journal of Photography kom som en forlengelse av Fritt Ord sin satsing på dokumentarfotografi, som jeg for så vidt var en del av allerede i 2006, med det som heter Norsk dokumentarfotografi i dag, en tildeling og så videre, som i alle fall var en bok, og senere en utstilling på Henny Jonstad. Men da, for å fortsette det arbeidet, så var mitt forslag Norwegian Journal of Photography, og det er i grunnen det å gi muligheter til norske dokumentarfotografer som enten er veldig i retning presse, eller velger i retning kunst, eller, men i alle fall en slags kryssning mellom dokumentar og kunst, om du vil. Eller dokumentar skapt ved en slags kryssning mellom reportasjefotografiet og kunstfotografiet, eller de som heller mer eller mindre mot andre, men at det handler om en historie som skal fortelles. Og det, da jeg var ung og til og med middelalderen, så var det jo nesten ingenting av miljøer for dokumentarfotografi i Norge. Og litt av poenget utover å vise og gi dem anledning til å jobbe to år med et prosjekt og blir publisert i en bok som vi gir ut andre hvert år, ganske stort format. Og Fritt Ord er jo dette prosjektet, så det er på en måte en fortsatt
satsing på fra Fritt Ords side på deres dokumentarsatsing, men eller dokumentarfotografisatsing. Men det er i tillegg til å gi folk anledning til altså, å velge ut folk som søker om å få bli med, eller som inviteres inn, så er det i tillegg til å vise deres arbeid internasjonalt og nasjonalt. Det ble jo en stor utstilling nå i fjor høst, var det nei, nå da den, jo, når man tenker nei, for fjor høst. Forfjor ble det, 2019. Som halvannet år siden, hvor Henny Onstad hadde en stor utstilling med alle representert, alle de 35 som hadde vært med til da. Men i tillegg til å vise arbeiden deres og promotere dem på den måten, så ønsker vi å skape et miljø som på en måte støtter hverandre og gir hverandre feedback og pushe hverandre til å jobbe med selvstendige prosjekt, fordi det er poenget, at det skal ikke være et VG-prosjekt eller et annet organisert prosjekt, det skal være egne satsinger og egne prosjekt. Og det har vært for min del en glede å være med på, fordi at jeg i de første 20 årene knappast kjente noen jeg drev på for meg selv. Reiste rundt i verden, hadde ikke noe miljø å komme tilbake til. Ja. Kanskje en eller to gode venner, liksom. Så det har blitt et helt annet miljø. Og det har vært en interessant... Det som dere ser nå er jo hjemmesiden til Norwegian Journal of Photography. Der kan en gå inn og sjekke, se hva som kreves for å søke, se hva vi står for og hvem som har vært der tidligere. Så da vil du finne alt fra deltakerne, deres prosjekter til bøkene. Mm. Mm. 2011 og fremover. Greit. Hvis det da slutter av den. Vi er litt på overtid, så jeg tror vi kanskje i avslutningen kan spørre om du kan si litt grann om hva du jobber med nå. Hva slags prosjekt eller prosjekt som du har egne prosjekt. Vi har jo snakket om det for så vidt tidligere, hvordan at du er dobbelt rammet av korona. Det kan du si. Jeg var aldri helt heldig der, siden jeg jobber jo bare med dokumentarprosjekter og stort sett 99% av i utlandet. Så har jeg jo ikke akkurat kunnet reise. Jeg har, ironisk nok, så drev, hadde jeg jo fått støtte til og drev, hadde begynt et 3/4 år med et prosjekt som heter Under en svart sol, og som handler om masseturismen og dets innvirkning på kultur, miljø og klima. Men så etter 3/4 år jeg kom tilbake fra India på naturene, så stengte jo alt ned. I tillegg så kan du si at hele masseturismen evaporerte omtrent. Det fantes ikke over natta. Ja. Og dermed kan du si at mye av min hverdag har vært noe mer stillestående da, siden det. Planlegger og sånne ting, men det er det neste store prosjektet. Uansett så regner jeg med at i det koronaen opphever alle restriksjonene, så vil nok veldig mange nordmenn i hvert fall tenke at nå er det jammen meg min tur til å reise til syden. En liten sydentur, ja. Ja, som andre ord i slags optimisme, i en slags pessimisme, i den forstand at vi må jo reise mindre, bør reise mindre uansett. Men ja, ikke sant. Jeg tror kanskje det kommer til å gjelde en del businessreiser mer enn folks slags, skal vi si, liksom forventning om at akkurat de i hvert fall må ha lov til å reise til syd. Jeg tror det. Men det er i hvert fall prosjektet, så det er godt i gang, men ja. Jeg var i Italia under koronaen, og skilte av turismens tilbakeslag på en måte, men det er ikke så mye en får gjort før antakelig til sommeren, det er beste fall. Jeg tror vi kanskje skal ta og avslutte, Rune. Ja. Tusen takk for samtalen.
Det var det, veldig hyggelig, og takk for at jeg fikk stille ut hos dere. Nå er det jo ved Gjerne. veis ende der, men det har vært en glede i alle disse tre omgangene å få stille ut der, så det setter jeg stille ut. Kjempefint. Og takk til de som har hørt på, eller sett på. Skal vi se. Der er stoppet. Skal vi se.